Jeg husker Hennig-Olsen iskrem fra jeg var 2, 3, 4 år gammel, og vi gikk på butikken og kjøpte iskrem, men det var kun søndag at det ble kjøpt. Men etter jeg har jobbet på Hennig-Olsen, så spiser jeg minst én is, kanskje 2, 3 og 4 år, hver dag, hele året. Så når jeg har ferie, så har jeg problemer hvis jeg ikke har is i fryseboksen hjemme. Navnet mitt Kai Tobiassen, og har jobbet ved Hennig-Olsen is i 29 år, og jobber som IT-ansvarlig for produksjonen. Etter jeg hadde seilt for sjøen og begynte her på Hennig-Olsen, hadde jeg ansvar først for en produksjonslinje. Men dette med IT, det har alltid fascinert meg. Og har vel egentlig alltid vært nysgjerrig på nye ting, og ville gjerne være først med nye ting. Når det gjelder innen IT og data. Det motiverer meg veldig å jobbe på Hennig-Olsen, der vi hele tiden prøver å lage kremen av iskrem. Det den største motivasjonen, og så liker jeg å jobbe. For 5 år siden så reiste meg og Marianne, produksjonsdirektøren, til Trondheim på en messe. Og det var vel egentlig der vi ble introdusert på Wonderware-kostene. Til sist så viste det seg at vi valgte jo Wonderware, og det var jo på det at vi så det som best i forhold til det vi, bruken vi skulle ha. Som sjømann så har du egentlig bare det selv å stole på, og der også, du sier aldri nei, du gjør jobben du er satt til å gjøre. Standarden på vår iskrem, den er hellig. Og mottoet vårt er jo kremen av iskrem, og vi skal jo ha kremen av iskrem i alle ledd. Ikke bare smaken på isen, men måten vi jobber på og sånne ting også.